Før var det bare en ting på TV. Og alle så på, uansett. Helt til noen spurte, Hvorfor det bare en kanal? Ja, hvorfor det? Kabel-TV utfordret alt, og vi fikk en ny verden inn i stua vår. Svensk TV, engelske kanaler, amerikansk musikk og norsk kasino. Du har sjur, har gått opp og gått fra sju til kanal! Hvorfor spiser vi alltid taco på fredager? Og selv om ikke alt kan utfordres, så går verden videre. Kan man spole rett i TV-en med denne her? Enten man vil. Ja, du kan ta opp også med den røde. Og det såpass, ja. Eller ikke. Vi går ikke ut for å leie film lenger. Vi ser det vi vil når det passer. Og TV-stua har blitt veldig mye større. Og uansett hva fremtiden bringer, skal vi utfordre den også. Nå blir Get til Telia, og to utfordrere blir Norges største. TV, internett og mobil fra Norges største utfordrere.